jeg tror det var lurt at det ikke var der. Ja, vent litt, gutta. Vi må få oss. Ok, ferdig. Vi må gå. Vi skal kjøpe pizza. Koste deg, gutta. Fikk du lyst på deg? Fikk du lyst på deg? Koste deg. Jo, det gjør vi alltid. Hallo! Hallo! Hutto! Her Isak. Hei.